Hallo! I dag er det søndag, og jeg lagde denne videoen her på en torsdag. Og jeg trodde at jeg skulle rekke å få lagt den ut på torsdagen. Men det gjorde jeg ikke, fordi at da skulle jeg på avlastning, og det kom hjem i dag fra torsdag til søndag. Så det var gøy. Det var aller første gangen, så det var sånn rolig da. Det var gøy. Så i dag er det torsdag. Nei, glem det. Søndag. Så da skal jeg bare legge til den her, og så skal jeg legge den ut. Håper dere likte videoen, så snakkes vi. Hallaien! Unnskyld. I dag skal meg og Vida legge video! Vi har fått fanpost! Igjen, og vi er kjempeglade for det, ikke sant? Så nå skal vi lage... Ja. Så nå kan vi vel åpne... Det der... Kortet først! Ja, kortet først! Håper det ikke er så bra. Men så går det ut, da. Det er kjempegøy å åpne kappene. Den der kortet tar vi etterpå når vi har tatt ut av pakken. Så da den er helt teipet igjen der. Så åpner vi bak der. Gleder du deg? Ja. Det er en ting til deg også oppi deg. Skal vi se. Jeg lurer på hva jeg får. Men du blir kjempeglad, ikke sant? Skal vi se. Oi. Ta det ut. Ta det ut. Skal vi se deg, Renke, og ta det ut. Det er to pakker. Ah. Du får to pakker. Nå må vi ta til det der brevet her, da. Du fikk to pakker, og jeg fikk en. Men vet du hva? Skal vi vise først? Vi har fått... Dette er en liten pakke til Vida. Mamma. Her står det. Til lille søte Vida. Og så har jeg fått... pensler og to lerreter. Så da tenkte jeg at Vida kan få en av dem. Jeg vil ha den. Eller den? Så da får Vida den. Min. Jeg vet ikke om jeg har det, men jeg åpner det. Ja. Jeg skal bare få et kortet først. Det kortet har jeg ikke fått ut. Jeg skal bare få ut. Ja, det kortet. Ok. Hva? Min! Men det var ikke kremmer. Er det en drops? Jeg vet ikke hvordan kortet ser ut. Go! Jeg vil se. Nei, jeg kan slå den ut. Vil jeg kan du hente den øyebrunnspensel som er oppe der ute? Det som er feil å skjære ned. Sånn. Ja. Da gjør vi det beste vi har. Med å få vekk teipen. Jeg kan gi den til deg. Kan jeg åpne den? Ja, men det her får jeg se deg. Dra opp. Nå forsiktig. Vi er så kjempeglade for det her. Ikke sant, David? Ja, alt for glad. Ja, alt for glad. Jeg kan ta det på. Ja, det kan du. Ok, her står det bakpå. Gjerne les kortet høyt hvis du filmer dette. Så da gjør jeg det. Håper det ikke er så langt. Sånn det forrige, det var alt for langt. Jeg synes det var koselig, ja. Ja, men jeg synes det var veldig... Nå har vi et kort. Brev, kan du bare si. Oi, det var... Her står det. Det var ikke så langt. Ok, her står det. Kjære Sofie og Vida. Hørte du det, Vida? Ja. Vida! Ja! Vi er to fans fra Skien. Vi har lenge tenkt på å sende en fanpost, men vi har ikke fått gjort det før nå. Vi elsker videoene dine, og håper du kommer til å fortsette med å lage videoer en lang stund til.
Det er også veldig koselig av deg å ta med videre på noen av videoene dine. Og du virker som en veldig snill søster. Vi håper du liker pakken. Hjertelig hilsen, Ine og Helena fra Skien. Veldig fin kart, brev. Kan jeg åpne? Ja, det er ikke bra. Tusen takk, Ine og Helena. Skal jeg komme opp en teppe? Ja, da. Ok. Nei, bare hun stikker ut der. Nei, en slikkepinn opp. Nei, her er det opp. Nei, to slikkepinn. Da er det mer. Nei. Vi har fått tre slikkepinner. Vil du vise dem? En sånn regnbue. En grønn. Og en rosa. Mine. Hva skal du si da, Vida? Tusen takk. Tusen takk for den og den og den som Vida har fått nå. For Vida liker å formale, men hun gjør det ikke så mye som meg. Gud. Ja. Tusen takk, Ine og Helena. Så snakkes vi i en annen video. Ha det! Å, det var supergøy! Oh.